hva som gjør en elev god. At det er åpen for kreativitet og nye måter å undervise på. That the teacher not only knows the language, but knows the culture as well. Men jeg kan norsk også. Eleven må få utfordringer tilpasset sitt nivå, slik at han har noe å strekke seg etter og også kan kjenne mestring. Evnen er viktig, som Muhammad Ali en gang, men viljen er viktigere. Velkommen. Det har blitt vanligere og vanligere å handle på nettet, viser Statistisk sentralbyrå. 75% av befolkningen har handlet på nettet det siste året. De siste årene har netthandelen eksplodert, men nordmenn handler nesten dobbelt så mye på nett sammenlignet med gjennomsnittet i Europa. Ja, jeg handler på nett, og det er jo på grunn av det er så enkelt og billig, og alt i alt føler jeg det er bedre enn å handle i butikk. Det å handle makler på nett er jo veldig greit, fordi det er jo veldig dyrt i seg selv, så blir det jo billigere. Og så når du sparer liksom 1000 kroner, så er det ganske greit. Ikke så veldig mye. Jeg synes egentlig det er greier å gå i butikker og se ting før jeg kjøper og prøver ting. Og jeg har kjøpt ting på nett, denne posen blant annet og sånn. Men da visste jeg hva jeg skulle ha. Da visste jeg hva størrelse og at det var en pose jeg likte og sånn. Så jeg handler ikke mye uten å vite hva det er. Flere og flere ungdommer opplever det vanskelig å komme seg inn i arbeidsmarkedet. Vi har da snakket med elev fra Vågen og kommunikasjonsrådgiveren fra NAV. Problemet med det? Det kan oppleves som vanskelig for veldig mange. Det er et økt krav til kompetanse og utdannelse i arbeidsmarkedet i dag. I mange stillinger så ser du at det er krav til fagbrev eller annen høyere utdannelse. Det er lovgivning som sier at du må være 18 år for eksempel for å selge alkoholvarer i butikk eller spill eller ha ansvar for barn i barnehage og sånn. Hva kan ungdommer gjøre for å få jobb? Lage en god CV, ta det med deg, besøke arbeidsgivere, vær aktiv i jobbsøkingen rett og slett. Og kanskje ikke være så veldig kresen heller på de første jobbene du får. Jeg har gått rundt og snakket med folk og levert CV-en min til veldig mange folk og håpet på svar. Hva de ikke burde gjøre, de burde ikke bare sånn, ja, vær så god. De må liksom snakke med folk og liksom prøve å få dem engasjert i å liksom se på CV-en din og liksom snakke med sjefen sin om det. GAN-eleven tok da med seg helse- og sosialklasserne ut på Rebus i samme parken. Nå er vi her i Sandparken med Marlene Hilde, som har vært på førstehjelpsrebus. Hva har dere vært på egentlig i dag? Førstehjelpskurs og ja, gått gjennom førstehjelp. Ja. Og dere går på GAN, så jeg forstår det. Ja, første klasse helse- og oppvekst. Ja. Men har det skjedd noe spesielt i dag? Er det noen som skadet seg? Eller? Nei, det er noen som var ferdig skadet når de kom her, men det har ikke skjedd noe spesielt. Nei. Det gikk bra, tross alt krykkene. Ja da, klarte å hinke rundt hele parken. Stavanger Katedralskole har da i flere år vært den skolen med høyere snitt. Mens i fjor så sank de kraftig, mens det sant Olav de steik. Fordi at skolen i 2011 ble utvidet med et helt nytt kunstfaglig tilbud i Bjergsted, musikkdansdrama, som spriker mer i karakterinntaket enn elevene tradisjonelt har gjort på Kongsgård. St. Olav mener økningen skyldes økt satsing på realfag. Samfunnet etterspør jo realfag mer enn noe annet. For ingeniørmangel i Norge får vi stadig høre. Folk som tar realfag får godt betalt jobber. Og det gjør jo at de flinke elevene mer søker i realfag, og den som står på realfag får da flinke elever. Flere og flere elever velger St. Olav på grunn av miljø. Det var egentlig mest på grunn av at jeg hadde hørt masse bra om St. Olav. Jeg hadde jo hørt typiske rykter om Skåm Kongsgate, litt sånn halve spesielle folk der. Men St. Olav var da mer type normale folk, og at det snittet var ganske likt og like gode. Målene for skolene er også ulike. For meg så handler det ikke om tiendeler i inntakspoengsum.
For meg så handler det om elevene trives, lykkes etterpå, og får et godt utgangspunkt for videre studier. Det er et mål å få gode inntakspoeng, ja. Og om vi klarer å bli best, så er det bra for oss. Men tror du at du kommer til å øke i hvert fall, frem i tid? Ja, jeg tipper. 0,1 i opp. De siste årene har Sandnes opplevd en kraftig prisøkning i boligmarkedet. Dette ser eiendomsmeglerne veldig lyst på, men det gjør ikke befolkningen. Det har vært en stor prisvekst i Sandnes de siste årene. Etterspørselen etter boliger i Sandnes har økt drastisk de siste årene. Sandnes har vel vært en av de byene som har steget mest. Så vi opplever en positiv utvikling her i distriktet. Køen er lange, og mange unge sliter med å komme seg inn på boligmarkedet. For det er så mange som har lyst på leiligheter, mange skal kjøpe, som måtte stå i kø. Men ikke alle ser like positivt på utviklingen av Sandnes. Vi har jo vekstproblemer, sånn som det er i dag. Det er dyrt med skoler og barnehager og sykehjem. Og, ja. Så det er mye, mye spennende å se frem til. I går feiret Vitenfabrikken 5-årsjubileum. I denne anledningen har vi da snakket med Elin Bell, som er markedsfører i Vitenfabrikken. Hvordan har dere valgt å feire denne dagen? Vi har hatt en todelte dag. I begynnelsen så inviterte vi alle samarbeidspartnerne våre til frokost og til litt faglig innlegg. Og så klokka 10 så kom nesten 500 femåringer. Alle femåringene i Sandnes, vi er 5 år, og de er 5 år. Og de har vært med på skikkelig bursdagsfeiring med pølse, is og trylletater. Har dere noen nye utstillinger med anledning av 5-årsjubileet? Ja, de nye utstillingene skulle ha blitt åpnet uansett om vi ble 5 år eller ikke, for vi må fornye oss hele tiden. Så nå i juni så åpnes der en utstilling om 100% energi, der du skal få sende 500 000 volt gjennom kroppen. Den åpner, så i desember så åpner der enda en utstilling, så vi har mye som skjer frem igjennom. Det var alt for i dag. Ha en fin ettermiddag. Du kan besøke oss på www.mksandnes.no for flere nyheter.